Denne videoen skal vise to måter å få tilgang til programmene på om man ikke allerede har det. Først så skal vi se hvor dere finner Office-pakken og laste ned på PC-en. Da går vi på hjemmesiden til skolen, som er hymolde.no. Deretter går vi på tjenester og verktøy. Litt ned på siden så finner dere Office 365, så trykker vi på den. Da må vi logge inn. Enten så velger de kontoen fra skolen hvis de har brukt den før, eller så må de legge den inn der. Og den kontoen de bruker, det er studentnummer@stud.himolde.no, og så feide-passordet deres som dere bruker overalt ellers. Deretter så er det bare å trykke på installere Office. Og videre den her Office 365-appen. Da lastes det ned en setup-fil som det da er bare å trykke på for å starte installasjonen. Den andre muligheten å få tilgang på programmene på er å bruke eksternt skrivebord. Vi starter igjen på himolde.no og går til tjenester og verktøy. Videre går vi inn på IT-tjenester og eksternt skrivebord. Her velger du operativsystemet ditt, og jeg viser for Windows siden av det jeg bruker. Først må vi laste ned profilen som vi skal bruke for å logge på med, og da trykker vi på den lenka der. Da kommer det til dette dialogvinduet, og du må skrive inn brukernavn og passord. Brukernavnet er da stud med store bokstaver, backslash, og så studentnummeret. Og passordet er det samme som for innlogging ellers. Videre trykker dere på den desktop R2, og da vil den lastes ned automatisk. Videre åpner du den, eventuelt flytter den til et lett tilgjengelig sted først. Samme med innlogging der også, studentnummer og passordet deres.